Selv om det har vært sommer og ferie, så startet på en måte valgkampen allerede litt i sommer. Og jeg har med meg to nå som har vært spesielt engasjert i en sak som handler om ekstremisme. Og det hele startet faktisk på appen Clubhouse. Ola Svenneby, leder i Unge Høyre, kan du fortelle litt mer om hva som skjedde på Clubhouse i sommer? Ja, det var jo egentlig i vinter. Det var det kvarteret Clubhouse fortsatt var populært. Og så hadde Astrid og gjengen i AUF en sesjon om oppgjør etter 22. juli. Og det var egentlig der første gang jeg hørte Astrid og gjengen snakke om hva de la i det da. Astrid, hva tenkte du da Ola spurte om å få bli med i samtalen deres? At det var veldig bra. At alt for lenge så har AUF og overlevende etter 22. juli og etterlatte og berørte stått ganske alene i de diskusjonene. Og vi har jo savnet at flere er med å diskutere. Og det er ikke nødvendigvis sånn at vi sitter på fasiten, men at man faktisk har en debatt om høyreekstremisme, om hvordan man unngår at man får nye terrorangrep, nye drap, rasistisk motiverte drap, hvordan man jobber mot de her konspirasjonsteoriene, det hatet. Det må vi alle ta et felles ansvar for, og da trenger vi også at flere er med i de samtalen. Hva kan man bidra med da? Altså det første handler jo simpelt om å stille opp. Og jeg tror det er veldig mange som har følt at ting som kan knyttes til 22. juli har liksom vært AUF sitt ansvar. Men det er det ikke, det er et felles ansvar, så det handler om å stille opp. Og den andre viktigste tingen er egentlig at når AUF møter hat og møter trusler, eller noen overlevende møter trusler, en av tre som overlevde ute av møter trusler, så er det ikke AUF sitt ansvar for å stå opp for dem alene. Det er et felles ansvar, og det bør alle politikere av alle farger ta. Dere er jo ofte uenige i mye, men en ting dere har vært enige om er at politikere må bli flinkere til å snakke med hverandre på en litt annen måte. På hvilken måte da? Jeg tenker jo litt sånn som i samtalen om 22. juli, at det er lov å være uenig, men at vi alle har et ansvar for å stå opp sammen mot det. Og at vi også diskuterer hva er det som er det aller viktigste vi kan gjøre for å forebygge radikalisering, ekstremisme. Vi har snakket mye om beredskapen, og den er veldig viktig, det at politiet er på plass når en hendelse skjer. Men enda viktigere er å forhindre at det skjer i utgangspunktet, og stoppe den radikaliseringen som også PST peker på at har økt under pandemien. Det må vi alle være med på å finne løsninger til. Og du, da statsminister Erna Solberg uttalte seg om 22. juli, så gikk du ut og sa imot henne. Mm. Hvorfor det? Fordi jeg mente hun tok feil, simpelthen. Det var egentlig den enkle bakgrunnen for det. Jeg og Astrid har jo, Unge Høyre og AUF, hadde jo egentlig over ganske lengre tid hatt flere debatter, og jeg tror egentlig det var nødvendig for å liksom vite litt hvor man sto. Og så er jeg veldig respekt for de som på en saklig måte er uenige. Men jeg mente at sitatet til Jonas Gahr Støre om at man kan ha et ekstra ansvar på høyresiden er helt ukontroversielt, så det var også det jeg sa høyt. Hva var det Erna tok feil i da? Jeg vet ikke hvem som tok feil, fordi i disse debattene så er det ingen som har fasiten. Men jeg tror at jeg skjønner de som mener at ekstremister, at de ikke føler på et slektskap til ekstremister. Men i mine øyne så er ikke det alltid poenget. Poenget er noen ganger om ekstremister kan føle et slektskap til deg. Og i debatter om islam eller om innvandring, ting som har muligheten til å radikalisere folk, så tror jeg kanskje at vi som engasjerer oss i de debattene skal ha et ekstra ansvar, og i dagens politiske klima så er det ofte høyresiden i hvert fall. Hva mener dere er den beste måten å bekjempe ekstremisme på da? Jeg tror jo at det er en del av det vi må finne ut, derfor har vi foreslått en ny 22. juli-kommisjon som skal skje på nettopp den forebyggingen av radikalisering. Hvordan unngår vi at stort sett hvite menn i samfunnet vårt blir radikalisert og utvikler et voldspotensiale? Og så tror jeg også at det er viktig at vi bruker den beredskapen alle vi mennesker er til sammen, da. At vi sier fra under middagsbordet, for hvis vi ikke gjør det der, hvordan skal vi forhindre at den onkelen eller den vi har et tillitsbånd til ikke går og skriver akkurat det samme til noen på Facebook eller kommenterer det et sted?